Snakkis presenteres av Grepstabil. Vi finner alltid en løsning. IS Elektro. Elektrotjeneste til privat, industri, båt og nybygg. Første januar 2024 så kan Haram være en egen kommune igjen. Det er sterke røster på begge sider i denne saken her. Harald Norang vil ut av tvangsekteskapet med Ålesund kommune. Adrian Holmeseth mener at en stor kommune er det riktige for fremtiden. Velkommen hit, begge to. Takk for det. Harald. Her er rapporten konsekvensanalyser fra BDO som ble gjort tilgjengelig for en stund tilbake siden nå. Har den endret synet ditt på om det er riktig av Haram å gå ut av Ålesund? Den har på en måte forsterket synet på et vis, og så er det en del uklarheter som må oppklares hvis denne her skal legges til grunn som en konsekvens- og faktaanalyse for innbyggerne i Haram og i hele kommunen for øvrig. Er det mye feil, må mener du? Det er ting som er veldig uklare, og hvis jeg kan komme litt inn på det, så gjelder det først og fremst bruk av metodikk som var påpeket av på denne folkemøtet som var på Haramsøya. Det må være slik, nemlig, at skal det legges frem en rapport som skal, der folk skal være helt sikre på at det vi her leser, det er riktig, da må den også være å forstå. Det kan ikke være slik at rapporten stiller tvil. Kanskje svart og hvitt er like riktig. Ja og nei er like riktig. Det går ikke an. Så med bakgrunn i det så har han ut av Ålesund kritisk til, rapporten. Ja, det er vi. Adrian, hva du tenkte når du leste rapporten? Den er ganske omfattende. Han skal ikke konkludere eller anbefale på noen slags vis. Men kan du konkludere eller anbefale etter du leste den? Ja, jeg vil konkludere med at den stort sett sa mye som var forventet da, i tida før rapporten kom, så blant annet meg selv og andre. Jeg har hatt mye leserinnlegg, det er også pekt på at inntektene til Haram, de er ikke noe høyere enn de var, men utgiftene, de har blitt høyere, for oss tok med oss mye utgifter inn i Ålesund, så ikke ble bokført og driften ble gjenspeilte seg i regnskapet for tidligere. Så det var noe mye som forventet, men klart den var veldig tydelig på hva den stort sett anbefalte, og at medført at det var stor risiko for Haram å bli med i Ålesund, for Haram å gå ut av Ålesund, påpekte stor risiko, og samtidig så er jeg veldig glad for at den også påviste at det er stor risiko for Ålesund å la oss gå ut med. På en måte er jeg veldig bekymret for at Ålesundene skal bare si ryk og reis hvis dere har lyst til å gå ut, men jeg var veldig glad for at rapporten også viser at oss er sterkest i lag, og at oss må stå sammen også nå i motgangen. Men det er en veldig kompleks situasjon der, og kompleks skilsmisse. Er ikke du på noen måte enig i det Harald sier, at det her er, han er ikke tydelig nok? Jeg er noe enig i at han er tydelig, i at den kan på en måte se ut som at han er veldig ensidig, men det er nå et samlet kommunestyre med Senterpartiet som har bestilt og sagt hva BDO skal belyse. Så jeg mener på en måte det er mye av feilet de påpeker i dag, det kunne de nå takke seg selv for med å påvise hva BDO burde bevist når de bestilte rapporten. Det er det eneste. Ja, dette er ikke helt enig i. Jeg vil gjerne påpeke at BDO-framstillingen, metodikken som det var uenighet om, den er misvisende. Noe som BDO selv har innrømmet, og at det er flere feilbruk av fordelingen i rapporten. Vanlige folk må kunne lese bunnlinjen og forstå det. Det er vår store ankepunkt. Og derfor sendte vi i går et åpent brev til administrasjonen i Ålesund kommune, der vi ber dem komme ut og klart formulere hva denne rapporten sier om blant annet økonomi.
Ja, sånn som den foreligger i dag da, som et dokument, og det var det eneste dokumentet jeg har sett som har noe, holdt på å si, fakta i seg. Kan vi ikke bruke den til noe som helst? Ja, selvfølgelig er det fakta igjen vi kan bruke, men det med økonomi er så viktig at påstanden om at Haram kommer så dårlig ut, det er nemlig feil. Du frammer et feil bilde. Dere maler et bilde av at økonomien i Haram vil bli mye bedre enn den egentlig er, og det synes jeg er veldig uheldig. Vi maler ikke et bilde av at økonomien i Haram vil bli mye bedre enn den er. Det vi sier er at Haram vil stå seg veldig godt alene. Og der er ikke noe lagt inn noen forutsetninger nå som sier at Haram vil komme veldig dårlig ut. Det er nemlig feil. Men er ikke det vanskelig, Adrian, å si at Haram vil gå med store underskudd før noen politikere har vedtatt noe budsjett? Ja, men han vet nå på en måte hvor driftsnivået ligger i forhold til i dag, og hvis han skal opprettholde dagens nivå på tjenestene og skole, som han har det litt fulle glad i, det er oss alle, da vil det bli et malforbruk, og det er det BDO sier. Og han er også nødt å bygge opp et disposisjonsfond, for det er noe det der på en måte peker mye på. Men det er for tidlig å ta ut separasjon nå etter 2 år? Ja, helt klart. Dette er jo trend som skal bygge en ny båt, og så vet nå alle at nye båter er aldri best helt i starten, så han kan ikke bare si etter et halvår at den båten virker ikke skikkelig, da er det bedre å bare bestille en til. Og at på til så er det vel 2 år i en pandemi, og når vi lager en regionkommune og slår sammen 5 kommuner, så må vi gi det 10, og at på til så er det vel en pandemi oppi dette her, men uavhengig om det er en pandemi eller ikke, så er ikke 2 år nok til å si at nei, nå vil vi hoppe til her, dette ble vanskelig, oss vil ut, klare oss selv, det blir så mye bedre. Nei, oss må stå i lag, i medgang og motgang, så er oss sterkest. Nei, men nå har vi prøvd det her i 2 år, Harald. Er det såpass mange tydelige tegn på at dette her er rivruskende feil? Ja, det er det. Det er rivruskende feil. Og bare for å ta oss, nå nevner han Adrian Holmeset at kutta er tatt. Ja, den skolen Haram hadde, 7 skoler i Haram, i snitt en reduksjon på 20%. 2 av skolene er faktisk redusert med 30%. Det er ganske mange lærerstillinger, og dere skal merke en ting, og det er at Haram kommune var i landstoppen når det gjaldt skole. Jeg må få lov å nevne Mission Possible. Det ble initiert og driftet av Haram. Og dette var et samarbeidsprosjekt mellom Helse Møre og Romsdal, Bufetat, politiet og da 19 Sunnmørs kommune. Haram kommune ble kåret til motkommune i 2018, deltok i motprosjektet Skolen som samfunnsbygger. Haram var blant de første kommunene i Norge for å begynne å jobbe med et system for dyskalkuli, altså matematikkvansker. Slik at alle skolene hadde skaperverksted, alle eleverne hadde egen PC, kommuner hadde en... Men Haram, har nå kuttet mye i skolen. Vente litt nå. Der var han til og med foreslått nedlagt i 2017. Vente litt nå. I dag er dette avviklet, eller er det foreslått avviklet, og så vil jeg si det, at BDO-rapporten den syner at Ålesund skal det frem og redusere utgiftene de neste årene. I 2022, hvis vi trekker oppvekst, 70 millioner. Det skal videre reduseres til 2023, og det betyr at tjenestetilbudet i Haram vil gradvis bli enda dårligere til liks med resten av kommunen. Det som vil øke det er gebyr og skatter. Og dette er ikke synsing fra min side. Dette er rett og slett administrasjonen sin analyse av fremtiden i kommunen. Hva skjer med tjenestetilbudet da i Haram? Den eneste måten vi kan få tilbake tjenestetilbudet, i alle fall når det gjelder skole og flere andre, det er rett og slett at vi nå får, det er nå eller aldri vi kan gå ut og bli vår egen kommune. Nå har jo organisasjonen, Ålesund kommune og Haram, vært gjennom voldsomme endringer og omstrukturering, og det tærer på, det kommer ganske klart fram i rapporten. Ja. Greier organisasjonen nok en omstilling uten at det går ut over holdt på å si, både kvalitet, liv og helse omtrent? Jeg ser at rapporten peker på det, og grunnlaget for å hevde det synes jeg er veldig spinkel. Altså vi vet ikke sammensetning av de som blir intervjuet om dette med trøtthet, og vi orker ikke dette flere ganger. Det vet ikke vi, det kjenner ikke vi til. Det stemmer, men jeg er helt sikker på at
Haram kommune kan gjenoppstå som en veldig livskraftig og samarbeidsorientert kommune i fremtiden, til liks med andre randkommuner. Sula, Giske, nemlig bare deg. Helt sikker på det. Mm. Ja, det var ikke noe tvil. Det gjengde ikke så bra med Giske akkurat nå. Gjør det det, Harald? Nej, då men jag ja, vi vet fram Giske som att det är föregångskommunen för Nej, säg inte det är föregångskommunen, säg det är randkommune så samarbetar med Ålesund. Och att Haram har varit bra. Det är för uppväxt i Haram. Ja. Det är förstående ni att det var bra, men är man inte att ha det. Goda barndomsminne, vet du? Ja, det är helt säkert. Ja. Och kutt i skola, det huskar till och med jag själv med bara 30 år så är vi kutta mycket skola i Ålesund och det nej, i Haram är det. Och det är nog bara slik kommunen gjeng gjennom. Ja, men likevel, den skolen Haram gikk inn med, og den skolen vi har i dag, det to vitt forskjellige ting. Gå ut og spør rektoren. Men er det rett at de skal få flere lærere per elev i Brattvågen enn de skal få på Hessa da? Eller i Søvika? Nej, det är inte råd, å få till det för Haram går ut. Haram vet vad det vill säga att driva en god skola. Och hvis du går ut och spör rektorer så vill du få veta att där är trötthet i staben. Reducerade antal lärare, assistenter som är väck, vanskligare elever som sista 4-5 åren. Enig, og dette er penger. Dette er penger det snakker om. Ja, da, alle har lyst på en god skole, alle har lyst på sykehjem, alle har lyst på god omsorg. Selvfølgelig, ja, det er penger. Ja. Og oss er mindre kjent med å gå ut enn oss er med å bli der som oss er. Så derfor er ja, det hører du si, men samtidig så sier i hvert fall rapporten det at konklusjonen fra BDO er nemlig det, etter litt press, at det, Haram vil greie seg økonomisk. Så del av rapporten er grei? Nei, ja, del av rapporten er selvfølgelig grei. Ja, det sier ikke at de ikke vil greie seg, men de vil måtte gjøre kutt. Ja. Ja. Men kommunen på 10.000 mennesker, evner man å greie seg fint på egen hånd? Ja, det er noe åpenbart eksempel for tidligere, men det er ikke kommunen som blir startet opp fra scratch. Men jeg sier ikke at det har de ikke elevedyktig med å gjenoppstå. Klart, den er ikke elevedyktig hvis hele Haram må gjenoppstå. Hvis ikke hele Haram er gjennomstand, da er ikke Haram levedyktig. Det mener jeg. Men jeg mener uansett at oss er best kjent med å jobbe utifra der som oss er i dag. Anslagsvis 60-70 millioner kroner reverserer prosessen. Ja, jeg ser prisen er sett til 60-70 millioner kroner, og det er også en liten grann rart at en kommune ut skal være så dyrt. Det, når den rekningen ligger føre, så skal det bli artig å se den, uansett. Jeg reagerte ikke på prisen, det gjorde jeg absolutt ikke. Hvorfor reagerte ikke på prisen? Når han hatt på tilfell hører at mannskapet, eller også de ansatte i kommunen, er ikke motivert til å gjøre dette her, da vet han at de har gjort mindre på samme tida. Så 60-70 millioner, kan det så blir det jo har anslått. Kan det så blitt spurt om mannskapet i kommunen er motivert? 50 stykker. Ja, 50 stykker. Og det kan ikke ha gått navn i deg. Nei, selvfølgelig skal ikke ha navn i deg. Og hvis det han skulle ha spesifisert, så måtte kommunestyret gjort det, men det gjorde ikke det. Det er mange ting her, så jeg synes at rapporten med det, og også intervju, det kan tyde på at dette er skjedd i god administrasjonsånd, altså. Kan du legge... Ja, altså, er det den trøttheten som jeg hevder der er? Hei, vi snakker. Ja. Men hva som ligger til grunn for å si det? Når de har gått gjennom en pandemi, ja, da, jeg klarer, og så blir jeg spurt om de er motivert for å gå i gang med en ny lausrivelse. Det er det som ligger til grunn for deg svaret. Ja, jeg klarer over det. Ja, det høres ikke ut som du vet det. Ja, det vet jeg. Men er det grunnlaget for å hevde det, er det sikkert nok? Får du et telefonnummer, får du en telefon nå fra et nummer som begynner på 7384, så kan det være Nordfakta som akkurat i disse dager her gjennomfører en opinionsundersøkelse. Den skal være ferdig ved månedsskiftet. Hva betyr svaret i en sånn undersøkelse, tror du? Opinionsundersøkelsen? Mm-hmm. Nei, det er noe først og fremst kommunestyret egentlig du må spørre om da, men det er noe loddende stemninger blant innbyggerne i hele Ålesund og ikke bare i Haram, så, og jeg håper virkelig at ikke for mange har blitt påvirket av
denne støyen som vi har med laget nå, og fortsatt vil ha oss med videre. For jeg er veldig redd for at Ålesund skal vil ha oss ut, men heldigvis så belyser rapporten at det er ikke gunstig å kaste oss ut, eller at oss gjenger ut, oss må stå i lag. Er du redd for svaret, Harald? Nei, altså, der er jeg enig med noe, Adrian, at det er først og fremst kommunestyret som får inn svaret her, og det kommer jo da i, selvfølgelig i tillegg til det viktigaste, og det er nemlig folkeavstemninga, som alle partier sagt de vil lytte på, og en del partier sagt det vil være det avgjørende. Mm. Og da er en avhengig av en god oppslutning, altså at folk går og bruker stemmeretten sin. Hvor stor oppslutning bør være, mener du, for at kommunestyret skal vektlegge det i særlig stor grad? Det må i hvert fall bikke 50%, det er helt klart. Adrian, hvor mye bør det være? Nei, jeg er litt inne med Halger. Han har da at det bør kanskje bikke 50% i oppslutning. Da. Det bør nok gjøre. Når dere har så motstridende oppfatning av hva som er riktig og hva som er galt i denne saken her, er stemningen god blant folk i Haram? Ja, det er noe den jeg føler nå det at det er noe åpenbart at noen som kvir seg mer for å snakke om tema enn andre, men sånn som jeg sier nå det at oss engasjementet liker oss og kjeft det tøler oss, og det blir veldig lite kjeft å få da. Er det slik at gode naboer blir uvenner ut av saken? Nei, man skal ikke bli uvenner av dette her. Altså, Haram ut av Ålesund har jobbet for målrettet at nå skal folk til Haram få si ja eller nei. Sist var det tvang. Og tvang er på langt når det ikke er demokratisk, det er du enig i. Men det, ja, jeg er enig i at det er kommunestyret, men det var, du sa 50% oppslutning. Hva var oppslutningen sist? 37. Ja, det stemmer det. Ja. Ja. Så det betyr at dere har en jobb å gjøre begge to frem til... Ja, vi har en jobb å gjøre, ja. Og jeg er overbevist om at Haram vil stå seg godt alene. Haram, hvis ikke Haram skulle greie det til liksom 200 andre kommuner i Norge, da stiller jeg store spørsmålstegn ved hele problematikken som blir framlagt at Haram ikke vil greie seg. Hvis Haram skulle ha fortsatt alene, aldri blitt inn i Ålesund, det har vært en ting, men en løsrivelse, det blir en helt annen ting. Og så må ta utgangspunkt om hvor oss er henne i dag, og jobbe utifra det standpunktet. Selvfølgelig. Ikke drømme oss tilbake. Og der er jeg helt sikker på at både oss og innbyggerne i Ålesund er best kjent med å se fremover og være i lag. Og jeg er sikker på at begge dere tok en sot her ganske mye lenger å prate, så nå tror vi drar ned lyden og sier takk til begge to. De har en jobb å gjøre frem til torsdag 3. mars, da er det folkeavstemning. Forhåndsstemningen, den starter nå torsdag 24. februar, og kommunestyret skal avgjøre dette her altså 17. mars. Godt valg, begge to. Takk for det. Takk.